hjerte! Du, jeg må jo høre, fordi at det, det var jo, dere var jo liksom den første som havna I en slags clinch I starten, første andre uken der. Ja. Hva var det som skjedde? Hvorfor butta dere deres personligheter? Vi prøvde selv å finne ut av det. Ja, vi gjorde egentlig det. Vi prøvde å finne ut av det. Men jeg tror, jeg har en slags teori. Ja. Jeg tror at, ikke sant, jeg var storboende første uka. Da skal du ta plassen, ikke sant? Da skal du på en måte drive hele gjengen. Og det, vi var masse sånne litt huggerne høner, vi visste ikke riktig hvor vi hørte hjemme noen av oss. Så kommer uke to, og så det Isak som storboende. Men jeg klarte ikke helt å slippe storboende-rollene. Du hadde startet? Ja, jeg hadde startet. Så det, jeg tror det var litt det som skylden. Og så vi to sterke damer, som gjerne vil ta litt plass begge to. Yes. Altså, nå I ettertid så tenker jeg, det var liksom for dumt hele greia. Jeg må jo innrømme det. Men der og da så var jeg veldig fortvilet, og veldig ulykkelig for at vi ikke klarte å løse det, liksom. Men det gikk bra til slutt, da.